i fjor også, det var enda mye hardere i år. Når ikke du klarte noe, så var det alltid noen som sto der og reiv deg og dro i deg og nekta å finne seg at ikke du skulle få det til, så da gikk det bra likevel. Folk er blide, de er fornøyde, de er slitne, de har fått prøvd mye nytt og noe gammelt, ja, litt annet. Sandtaket, og så klatre opp. Det var tungt. Det var hardt. Det var litt mer krevende i år enn det var i fjor, synes jeg. Der nede jeg klatret opp de her veggene, der ble det mye burpees og push-ups. Men utrolig gøy. Kjempegøy. Ja, kjempegøy! Sliten, men veldig fornøyd. Vi har trenet lenge nå for det. Lenge. Superbra! Helt klart å gjennomføre et nytt løp neste år.